For å få til en god teknikk er det viktig at grunnposisjonen sitter. Den gjelder for alle stilarter. Her ser vi grunnposisjonen, hvor det er lik vinkel i legg og overkropp. Husk å være lett foroverbøyd, da er du sterkest og i god balanse. I staking er det viktig at stavene er i 90 graders vinkel. Heng på stavene med en liten bøy i ankelleddet. Ha sterke armer med bøy. Stram magen og hold ryggen nøytral. I dobbelttak med fraspark er det viktig å finne rytmen. All tyngden på frasparkbeinet og frasparket skal ned i underlaget. Fraspark starter ved fremføring av arm. Heng på stavene med kroppsvekta. Ha sterke armer med lett bøy. Stram opp magen og hold nøytral rygg. I diagonalgang er det viktig å huske tyngdeoverføring. Skli på én ski. Hodet alltid foran kne. Start fraspark ned mot underlaget. Slipp staven bak. Ha lav skulder i fremføring av armen.